En veldig grei sak, president. Jeg må få takke komiteen for et godt samarbeid i denne viktige saken. Gjennom denne proposisjonen så vedtar vi gjennomføring av endringsdirektivet til viderebruksdirektivet. Viderebruksdirektivet har som formål å legge til rette for at mest mulig offentlig informasjon blir gjort tilgjengelig for viderebruk. Og det er en enstemmig komité, president, som støtter proposisjonen fra regjeringen.